Hejsan! Hallå! Idag ska jag göra det vanskligaste jag någonsin har gjort. Hej och välkommen till Jitrokonomi! Jag sitter här då med mig själv. För det är ingen annan att intervjua mig och jag är ju med på detta projektet själv. Så jag får heller intervjua mig själv. Lycka till heller. Så vilken dag är det idag? Åh, det är bursdag med en liten dag. Okej, då startar vi. Vad heter du och hur gammal är du? Jag heter då Helene och är 19. Vad sliter du med mentalt? Jag sliter med depression, sinnproblemer och tvångsstörningslidelse som går under då angst. Har du fått diagnosen av specialist? Jag ska läsa upp några symptomer för dessa lidelser du har. Räck upp handen kort upp hvis detta här är dig. Så jag fant då symptomer på depression. Jag gick inte för mycket in på sinnproblem, men tvångslidelsen där har jag inte tagit och checkat upp på. Fant ut nu. Okej, okay, låt oss starta. Huvudsymptomet på depression är då tristhet mest part av tiden. Nedsatt intresse för ting du vanligtvis liker. Och då lät det här vem av dessa här detta här har plagat dig nästan varje dag i de två sista veckorna. Sömnvansker, alltså så för lite eller för mycket. Manglande matlust eller ökt aptit. Lite energi. Låg självkänsla eller grundlös självkänsla. Väldigt, väldigt rastlös eller att allt går sakta. Vanskelig med att tänka och koncentrera sig. Självmordstankar. Okej, tillbaka till frågan då. Vad sliter du med in detta? Var kväll så griner jag mig själv till sömn. Det är ett sånt problem jag har. Det är faktiskt ett problem mot det. Så nästan var kväll hade jag liksom ganska spörs. Men ja, och jag i de två sista dagarna har jag sovit i sån 3-4 timmar. Och jag vill gärna ha slut på det för att jag vill gärna sova. Jag är sliten med att sova. Jag är sliten med att komma på jobb på grund av både depression och på grund av lite sömn. Och så sina problem då. Jag kan fortälla en episod vad skedde nu. Det tog sidan eller sånt nå. Så systeren min ska ju ödrymme. Jag ska laga en YouTube-kanal nå. Jag hjälper henne. Jag lager bakgrunnen. Jag filmer. Det är jag som har kamera liksom. Jag har 3 kameror jag kan bruka. Plus telefonen. Och så står jag för redigering.
Så jeg skulle da printe ut noen bilder som skulle være bakgrunn på YouTube-kanalen, ikke sant? Som skulle være her. Og det gikk ikke. Og mamma har akkurat kjøpt ny blekk, så jeg skjønte ikke at hvorfor det gikk. Og så... Men så sa mamma da at vi trenger fotopapir. Og da ble jeg sur. Og spurte om mamma har fotopapir. Og da sa mamma, sjekk i pulten. Det skal være der. Så jeg tok og sjekket pulten. Der var den ikke. Og jeg skrek. Jeg husker ikke hva som skjedde. Fordi når jeg er sint, så er alt blurry. Jeg husker nesten ingenting. Men det jeg husker er at jeg gikk på badet og slo til veggen veldig hardt. Og jeg tåler ingenting, så jeg fikk dritvondt, men jeg fikk ikke noe merke eller noe sånt, noen av meg liker jeg liksom. Men det husker jeg veldig, veldig godt. Og tvangslidelsen da, så som jeg driver nå, jeg driver sånn her, med fingrene mine, og jeg driver med sånn der masse, jeg kan ikke snakke om det engang, for da får jeg da, noia. Men jeg driver med masse forskjellige, jeg driver også med øynene mine, med hendene mine, med føttene mine, jeg gjør det basic med hele kroppen min. Masse forskjellige ting, det varierer fra dag til dag til, det er en ting jeg må gjøre, det er å tappe et sted. Enda det er tappe telefonen, tappe på pulten, PC-en, whatever, jeg må tappe. Det er min aller største problem. Så har jeg gjort veldig mye sånn her. Så på treningsstudio så er det stedet jeg med. Sånn ja, jeg tror jeg sånn husker jeg. Men jeg må gjøre motsatt det som jeg egentlig ikke skal gjøre. Det har en PT sagt at jeg kan gjøre det, for jeg har slitet veldig her. Og jeg tror jeg vet hvorfor jeg sliter veldig rundt her. Det er nok for at jeg driver i den der daglig. Hvor lenge har du hatt eller følt dette? Jeg har vel egentlig basic følt dette. Får du noe hjelp av noen proffe? Ja, jeg startet nå hos psykolog igjen, 12. mars. Jeg var jo psykolog før, men det hjalp meg ikke helt dritt. Og da var jeg ikke så ille som nå, for jeg hadde verdens beste kjæreste. Og jeg elsket han så jævla høyt. Så jeg følte at jeg trengte ikke mer hjelp. Og jeg føler meg på at det er bedre, men samtidig verre. Hvordan går det med deg og skoleperioden din på grunn av disse lidelsene du har? Vil du fortelle litt om dette? Nei, så da har jeg sånn, nå har jeg sånn hel livshistorie. Jeg skal fortelle det kort. Okay. Jeg gikk på VG1. Etter halvåret så gikk jeg på 50% på VG1. Det hjalp ikke da heller. Jeg startet med sånn... Hva kalles det da? Arbeidsgreier, jeg husker ikke. I på VG2. Skulle egentlig gå på VG1 to år, men det endte med at jeg hoppet på en måte til VG3, der jeg jobbet 4 dager i uka. Og var på skolen en gang i uka. I klassen min, og snakket om jobb, der vi var på jobb og sånne ting. Først var jeg i barnehage, som jeg trives veldig, men på grunn av jeg sleit meg skikkelig med depresjon, så kunne jeg ikke jobbe mer. Jeg startet på
Neskollen barneskole. Jobbet der. Triste veldig der. Jeg vil gjerne jobbe der igjen. Men så var det en misforståelse. Altså, hun som veiledet meg, hva skal jeg si. Hun fikk ikke vite hele greia, hvorfor jeg er der, og hvor lenge jeg skal være der, og hva oppfølgingen er. For jeg var mer en sånn hjelpelærer, en assistent. Noe jeg elsket og gjerne var igjen. Men, og jeg var liksom med barn hele, hver dag, liksom. Men på grunn av misforståelser, så kunne jeg ikke jobbe der mer. Og da trodde han på skolen min at han trodde det var for at jeg var ikke flink med jobben jeg gjorde. Hun sa til læreren min at jeg var flink med barna, at ja, jeg var dritflink med barna. Jeg ringte henne etterpå, når jeg kom hjem igjen fra skolen. Og da sa hun at du kan gjerne søke her jobb her en annen dag. Eller senere da. Når jeg ikke går på skole. Og på grunn av misforståelse, jeg måtte finne ut hva faen skal jeg gjøre. Skal jeg fortsette å dra på praksis uten noen penger? Jeg er faen meg, altså, med sånn der, jeg skal jobbe 5 år. Og 1 år til jeg, på en plass, skulle jeg være i praksis. Så skulle jeg bli sånn lærling, eller hva jeg skal kalle det, i de 4 neste årene. Og jeg hadde allerede jobbet 1 år i barnehage, og så lenge på skolen. Ja, men det er bare for meg. Jeg sa kort fortalt, men det er ikke kort fortalt, men jeg prøver kort, ja. Men i alle fall, det ble misforstått, så jeg måtte finne på hva jeg skulle gjøre. Jeg vil ikke det. Det endte med at jeg tok og droppet ut. Jeg har gammel 2 valg. Nei, 3 valg, ja. Startet på skolen igjen. For VG1, noe jeg ikke klarer, som har visst det. Jobbe SN. Fortsett sånn her, men ikke med barn. Fikk ikke lov til å jobbe med barn. For jeg har misforstått det skolen sa. Eller droppe ut og starte hos NAV. Og jeg snakket med både mamma og pappa. Og pappa har alltid vært sånn, ikke droppe ut av skolen. Altid. Men det øyeblikket så sa han til meg. Jeg synes du burde droppe ut og starte snav. Og nå jobber jeg på bensinstasjon. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Ja. Så, nei, det går ikke fint med jobbskoleperioden. Håper du på at du blir bedre, og eventuelt hvor lang tid tror/håper du tar? Ja, jeg håper det blir bedre, og jeg håper det blir bedre løpet av dette året. Noe du kunne ha gjort for deg selv, noe du tror hjelper deg. Vel, først og fremst, filme til YouTube, redigere, ta bilder med kameraet mitt. Ja, egentlig redigere, filme, ta bilder. Det er egentlig det. Før så hjalp skriving meg. Jeg prøver å få den listen tilbake igjen. Men det er så faen meg vanskelig. En siste ting du vil si før vi avslutter. Noen råd? Tips. Skaff hjelp før det blir for sent. Det har tatt meg
over 10 år, eller jeg har gått cirka 10 år, før jeg innså det. Og det er for så vanskelig. Jeg vet det er vanskelig å åpne seg, men prøv i det minste. Pappa sier alltid til meg, vær positiv. Faen til deg, så han sier, bare vær positiv. Så går alt bra. Fordi det gjør ikke det. Du kan ikke si at man skal tenke positiv, eller være positiv. Man må... Nei. Det er også flere som tror at dette her forandrer seg over natta. Men det gjør det absolutt ikke. Noen kan ta, ja, kanskje en uke. Spørs hvor ille du er. Noen kan ta et år. Noen ganger kan det ta 10 år. Noen ganger så kommer det aldri til å forsvinne. Vi er livredd for at søstra mi kommer til å ha sosial fobi resten av sitt liv. Og det er ikke greit. Men det var det. Skaff hjelp. Kontakt meg på sosiale medier hvis du snakker, eller vær med på prosjektet. Tusen takk for det så på. Hellis Blue out. You think I'm gonna wait for you? You think I'm gonna hold?